Vi skal snakke om corporate-siten, og vi mener jo bestemt at corporate-siten viktig. Denne gangen så har vi gjort noe vi ikke pleier å gjøre i forbindelse med frokostseminarer, nemlig gjennomført en liten undersøkelse blant alle deltakerne. Og for det første, veldig gøy at så mange har svart. Veldig, veldig høy andel mennesker som har svart. Og i tillegg så det et fantastisk utgangspunkt når vi da ser for et sånn type frokostseminar at skulle det ikke komme en sånn, jeg driver og stopper jeg, sånn vet du, der, 68% av dere har sagt og ment at denne corporate-siten vår veldig, veldig viktig, ikke bare viktig, men faktisk forretningskritisk. Og for å snakke litt mer om det i dag, så skal Jeff, hallo, jeg må bare mumle det etternavnet, for jeg vet ikke helt hvordan man uttaler det, og Hilde Marken får lov å lede dere gjennom. Jeff senior rådgiver hos oss, og skribent og researcher, jobbet med corporate kommunikasjon i ganske mange år, stor erfaring på det. Hilde, som står der, som kommer etterpå, også seniorrådgiver. I tillegg så leder hun da det teamet hos oss som heter CCB, eller Corporate Communication. Så da tror jeg bare jeg skal overlate ordet til deg, Jeff, og håpe at alle får en fin frokost og litt faglig påfyll. Og så ligger det noen sånne lapper på bordet. Der kan dere være med i en konkurranse som Hilde skal si litt mer om etterpå, men ta en lapp og fyll ut, og ha en strålende dag. Vær så god, Jeff. Hi. All right. Well, as Eirik said, we've had this interesting survey leading up to the seminar. Sorry. And interesting to see that 2/3 of the people who responded to the survey think that business websites, corporate websites are important for the business. So I suppose that means 1/3 of the people here actually don't want to be here. I don't know. Not sure. Anyway, moving on real quick. So your corporate website. Basically, the story today is that by sharpening the focus of your corporate website, you can increase the value that you deliver to users and obviously generate value for your company. Short and sweet, that's the story. So this story has really several elements. What we've done a little research, we see some observations, and basically the situation today is that you have a story to tell, and really it's a user's arena at the same time. So there's a little bit of a tension in getting across what you want to do. Secondly, there are great possibilities to deliver targeted value, and we'll talk about some of the ways that you can actually do that. And last but not least, the method for actually getting it done. So let's go into the first part, the situation. You have a story to tell, and really it's on the user's terms. Basically, everybody has a story. You have a corporate story that you need to tell. This is the fundamental element that your corporate website has to bring through, and that's something that we'll talk about and why it's important and what it does for you. At the same time, you need to be relevant in the user's context. We know that there are a lot of changes going on. We know that today users have a lot of power. So really, these two things create a tension that I've talked about, and it's actually, in a way, also the meat for the possibilities that we'll talk about. And last but not least, there are several principles which, if you work with on your corporate website, you can actually deliver value for the users. So the first bit, storytelling. You have a story to tell. Classic storytelling still remains the fundament of corporate brand building, and it's something that we can never forget about. It has a long history. One can easily think about things like Disney, but you can go further back to mythology, Greek, Norse, you name it. Point is that everything is really communicated through a story, something that brings everything to life, makes it make sense. Stories are important because of several reasons. First, they create clarity. They bring something alive, they make it clear, they help you understand things. They provide relevance. They provide a kind of a red thread, connected dots between what you're after, what you're trying to do, and what the other person, the world that the other person is living in. So very important that you have a story. Trust is important. Instinctively, we think, okay, well, actually, do stories really matter? We have logic, we have facts, and these are useful things. And yes, they are useful, but in fact, scientific studies show that actually human decision-making is done not rationally, but really through the lizard brain, your instinctive reactions to things, to people, and then afterwards we rationalize them. So it's important to have a story that generates trust for you.
Last but not least, dialogue. Stories provide a kind of soil for which to build your brand on. They provide context and basically opportunities to start generating connections with people. So stories are important, and at the end of the day, if your corporate brand is about storytelling, then your corporate website has to deliver that. It has to deliver a story, and it has to deliver on the story. And that's an important thing that you have to keep in mind. So here's one quick example, Siemens Answers. What Siemens is trying to do here is to make sense of quite a lot of businesses. And what they're saying essentially is with Siemens Answers, their story is that the world faces a lot of challenges, a lot of important challenges, and that everything that Siemens is doing today is basically centered around generating answers and providing the actual tangible answers to those questions. So that's what Siemens Answers does. So the website then focuses on getting a story across, getting the story communicated, getting the story out, and getting other people to reinterpret and tell the story. Siemens is a big business, but at the same time, anybody can do this really. You could take, for example, Silver, that sells Fripolis, and their bootstrap essentially is 5 minuten for et beter liv, and essentially the website delivers on that. So it can be done on a big scale, it can be done on a small scale, but a story and then delivering on the story is crucial. The second bit, and if anybody's been to a seminar here before, I'm sure they've heard this from us before, users are in full control. And that's true, it's more true than ever before. At the same time, it's not just a consumer phenomenon, it also has to do with businesses. You can think of many levels on which businesses and the people within businesses actually are taking much more control over the situation, over their connections, over your brand, and so you have to relate to that. So if users are in control, then there are 4 principles, really, through which you can generate value for them with your corporate website. 4 principles for generating digital value. First is attractiveness, the inherent attractiveness of your website and your product. Second is effectivity. And the third is transparency. And last but not least, dialogue. I'll just talk through a few examples of some of these elements, or these principles. Attractiveness, generating buzz, some context, some relevance, generating something that makes people interested in you, want to connect with you. It's important because, number one, obviously, it gets your attention, but also, number two, it makes people want to sell you for you. So attractiveness is important. One example here is IBM with their Smarter Planet story. And essentially what you find is that the website is, in a lot of ways, at the top level, centered around this bootstrap about a smarter planet, making it cool, making it interesting. It is supported on many levels, whether that's on their Facebook, on their Twitter, on offline events. But they're trying to generate attractiveness around this concept of the smarter planet, which is what their brand is centered around. And then the website is delivering on that. So just one example of the principle that you're working with, attractiveness. The second element is effectiveness. On the web, users are not really roaming around aimlessly. They're out to do something. They're out to do something specific. And typically, they're out to do it fast. So helping them do it, allowing them to do it is actually quite important. It generates value for them and therefore for you. Basic principle. At the same time, when people go on the web to do things, they're not necessarily coming first to your website. This is a survey from Edelman, a global PR company. And the question is, when you're looking for something or information about companies, where do you go? And what you find is that the corporate website is the 5th most important place they will look first. If you go for a second try, they're still the 5th most important place. So typically speaking, they're not coming to you first to look for things. But if you want to generate value for them, then part of the value you can generate is by being relevant in the places where they do go look. Another element of the value you can generate is by being relevant enough and linking to enough of these sources that you become better and better at being the primary source. So this is quite important in terms of when you think about effectiveness. There are other elements to effectiveness. The mobile aspect. This is a survey from Morgan Stanley this year. And what we find is that if we compare mobile use, mobile access to the internet and desktop access, essentially by 2013, mobile access becomes the primary vehicle for accessing websites. And that includes, obviously, corporate websites. When we say mobile access here, we're talking about things like tablets, telephones. So basically, within 2 years, really, this is how people will be accessing your website primarily. Question is, are you ready to help them when they come this way?
To a large degree, the answer today is no. If we compare usability of mobile and desktop websites, today it's quite different. This is a survey by Jacob Nielsen, which is the world's leading usability company. And what they did is they surveyed the types of websites that desktop users' ability to do what they have to do on a website, and mobile users' ability. And so what you find is that today, 84% of people who go in with a laptop or a desktop to access a website can get done what they need to get done, 84%. Those same people on a laptop or a tablet, only 58% of them can actually get the task done. So if you have a corporate website, you need to be thinking, well, how am I going to help these people get what they need to get done? Because otherwise, what was that doing for your brand? At the same time, some might think, well, there are tailored mobile websites, and that's fine, but actually still only something like 64% of people can actually get their tasks done on a mobile website. Apps help. They take you up to about 74%. So at the end of the day, there's a big gap in effectiveness of people accessing websites mobile and desktop. And if you have a corporate website, you have to think about that and how you're going to deliver value for people. Transparency was the other principle we talked about in terms of delivering value. This is a survey by Edelman again, and this is between 2009 and 2011. And what we find is that users are looking for information about your company from a number of sources. One of them is the CEO, and that person is more important relative to other sources today than they were before. At the same time, what you find very interesting is that internal experts are also quite relevant. And this is about transparency. That means people are looking to connect with lots of people inside your company. Everyone is an expert fundamentally. They have an audience. And part of the job of the corporate website is actually to help people connect with those people on real terms. So part of effectiveness part of the transparency principle is also understanding who people are out to look to connect with and to get real stories from, real input, real value. One more thing, this is a survey from Comscore. If we think about the principle of dialogue, today in Norway, 86% of people who are on the web use social media. Social media is a big buzzword, yes, okay, but the point is 86% of people use it. Not only do they use it, but actually they spend increasing amounts of time on it. So this is data from the US, from Nielsen, but it's quite relevant to Norway because actually we have much higher participation rates for social media in Norway. But if we just took an example from the US, you'll find that as of 2010, people were spending 22% of their time on the web on social media. That means blogs, Twitter, Facebook, and so on. And that was a 43% jump from the year before. Now, if we compare to the type of websites that we use, which are essentially in the portal category, only 4.4% of the time is spent there, and I think the growth rate is 19%, so it's a drop of 19% from the previous year. So point being that you have to relate to social media because that's where people are spending their time. They're spending lots of time on it, and that is also in a business context. So important to think about dialogue and how you're going to generate dialogue on the media that users are participating in and that effectively they control. And it's also important to think Facebook gets a lot of attention, but there's a lot of activity that goes on in other networks. This is one example, MedUniverse from Sweden. Point being here that doctors also talk to each other, and they have social networks. Every one of your audiences has social networks on some level. We of course think about LinkedIn and so on, but there are also many other micro segments that can deliver a lot of value for you. So I think on this website there's something like more than 2,000 doctors. So if you're thinking about social media, you could be trying to reach everyone in Sweden or Norway that's on social media, or you could be going to places where actually your target audiences are. So dialogue, where do you want to generate dialogue? Quite important to think about it. So if we come back again, that's the situation today, is that we've got a story we want to tell, and essentially it's the user's arena, so there are a lot of things we need to think about in relating to them. The second part of what we've been talking about today is that there are still a lot of possibilities. This context generates a lot of possibilities for you, and so let's go into some of what those are. So we talked about your story, your bootstrap. We talked about the user's need and the user's content, the context, the principles. Fundamentally, there's opportunity generated by the fact that you are out to do something, you're out to tell something, and the people are out to do something.
the intersection between those two things generates an incredible amount of value. And it's important to think that if you have a corporate website, you need to think very carefully about what are those unique points. Not everything in the world that you're out to do, not everything in the world that you could do, but really, what is it that users are after that really is a sweet spot for us. And the corporate website needs to be focused on that. That is what your brand is, and that's what you have to tell and deliver. So there's opportunity there. Sometimes that means expanding what you do, sometimes that means cutting down what you're focusing on. But it's important to think about that connection point. And let's come back to a survey that we did in leading up to this seminar. Did somebody say something? No? Okay. Survey we did leading up to the seminar. 68%, 2/3 of people think that it's important. The corporate websites are business critical. Okay, fine and well and good. At the same time, measurement, really only 30% are focused on that. This is quite important because it's a big gap. This is an opportunity. If you think something's important, what's your level of management of it? Quite an important question. Continuing on the same survey, brand building. Something like 58%, so over half of the people think that of the things you could be thinking about as most important for your corporate website, brand building is actually the second most important thing. At the same time, we find that only 4% of people who responded to the survey actually are measuring the return on their brand. So again, opportunity. If you're trying to build your brand, are you doing it? Are you not? What should you be doing to build your brand? This is opportunity here, and it's basically value left on the table. Another piece of data. This is a combination of an amateur online survey as well as our survey. But 80% of people typically think that ROI from digital channels, that means web, all of the digital channels, are important to measure. At the same time, only 13%, at least in our survey, were measuring. So only 13% of people know if the money they spent on the web delivered value, which parts of it delivered value, or which didn't. So in other words, flipping that, 87% of people have a lot of opportunity to do more, get more out of your investment, change that investment, maybe increase it because it's working well, reduce it because it's not. But there's a lot of value here, and this is opportunity. The one reason that perhaps we may be having this ambivalence about measurement is perhaps in the goals. It is important to have clear goals and to actually think about what those are. In the survey that we did, basically the most important objective that people mentioned was information, that they want to deliver information. They had things to choose from like building your brand, recruiting, customer service, sales of products. So one of the things that's interesting is, okay, information, but what is that? It can be considered vague, and that may be a reason why we don't measure. It's possible. There are some changes going on. We see that looking forward, there is some growth in people looking at sales of product to the corporate website, and still information is important, but less so. But we start to get some hints here that objectives may be vague, and maybe that's why we're not actually really measuring and generating value. The thing is, there are tools to do this. There is an ocean of tools that we can use to actually generate value, to understand what we're doing and do it better. There's an ocean of tools, and we should think about actually using some of these. If you use them, you can do quite a lot. This is just one quick example. This is USA. It's a very targeted insurance company in the US. And through basically improvements to their website, changing the content, adding user-generated reviews and things like that, basically they were able to generate something like 8% sales increase directly on the web, and basically skyrocketed their rankings, their position in customer experience rankings. So you could think, well, this is a tried example, but essentially if you can generate 6-8% of sales increase with very little done, this is tremendous return on investment. Also important to understand that this is not just a one-time thing. This is what they changed in 2009. If you went to the website today, they've done more tweaks to it, and lots more tweaks. It actually looks radically different than this. So they're constantly in the process of looking at what they've done, measuring, changing, improving, and it delivers value. This is just one example, but there are a whole host of them we could talk about. So that's the situation today. If you don't measure, you're not going to be able to manage.
If you do measure, there's a lot you can do to manage, to generate value for your company through your corporate website. So now we'll talk a little bit about the hows, and Hilda will do that. Ok, så da har vi snakket litt om hvordan det din historie kan møte brukerne og skape verdi på brukernes arena. Vi har snakket om målrettet verdi, og vi skal også snakke nå litt om, skal jeg snakke litt om hvordan kommer vi oss dit. De 2 første poengene handler i veldig stor grad om tøffe prioriteringer. Det handler om å bygge nettstedet ditt på det som gjør deg unik, og det handler om å finne de brukerne som virkelig interessert i din historie. Og så handler det om å bygge det digitale solsystemet. Det handler om å få historien din ut der brukerne interessert i den. Det handler om å ta styring, det vil si sørge for at det du har bestemt deg for å gjøre, at det blir gjort. Og så handler det om måling, vurdering og justering. Hele tiden reagere, slik at du forbedrer deg kontinuerlig. Så, definer deg selv. Det handler om å finne essensen i det selskapet ditt leverer. Ikke nødvendigvis alt det vi gjør, men hva det som gjør deg unik? Det handler om å svare på og reflektere det som merkevaren din, og løfte ditt til kundene. Og det handler om å prioritere og finne de målgruppene, eller kanskje den målgruppen, som viktigst for deg. På den måten kan du gjøre historien din relevant, og det handler om tøffe valg i forhold til det å fokusere på det som gjør deg spesiell. Steve Jobs har sagt noe om det å fokusere. Han sier det at fokus vil ikke si å si ja til alt det du har bestemt deg for å gjøre. Det handler om å si nei til alle de andre tingene som vi har lyst til å gjøre, men som ikke nødvendigvis støtter opp under det som støtter merkevaren din, eller som brukerne dine interessert i. Og det også det viktigste prinsippet når det å skape et nettsted som leverer. Når vi har definert hvem vi så må vi faktisk glemme oss selv litt. Vi må finne ut hva det brukerne våre virkelig interessert i. Og det det vi nødt til å gjøre, det vi har som ledestjerne når vi bygger nettstedet vårt. Jess snakket tidligere om de 4 prinsippene som vi kan bruke for virkelig å levere verdi. Og da snakker vi ikke om at vi må levere på alle sammen. Vi snakker om å finne det som virkelig kan gjøre oss unike. Det noe som vi kan levere som gir en helt spesiell opplevelse? Det noe vi kan levere som kanskje annerledes enn det de har opplevd før? Oppleve noe nytt? Det ting vi kan gjøre for å hjelpe brukerne våre å virkelig spare tid? At de finner det de ute etter raskt og effektivt? Det informasjon eller ting vi kan gjøre tilgjengelig, noe ved nettstedet vårt, noe ved oss selv, hvor vi kan gå ekstra dypt eller ekstra bredt i informasjon? Og det handler ikke bare om å fortelle alt det som fantastisk og bra. Det handler om å være ærlig, og kanskje også trekke fram det som ikke så veldig bra, og heller være tydelig på hva vi gjør for å forbedre oss. Og det handler om å legge til rette for toveiskommunikasjon. Både mellom oss og brukerne imellom. Skatteetaten et eksempel på noen som har klart å gjøre en tydelig prioritering. Før så var nettstedet deres rettet mot alle. Og det sånn ca. 4,5 millioner, eller nærmere 5 millioner mennesker som de skulle prøve å gjøre nettstedet ditt relevant for på en gang. Etter en gjennomgang i vår, så har de gjort en knallhard prioritering på privatpersoner. Nå det privatpersoner som fokus for nettstedet deres på forsiden. Informasjonen og alt det andre finner du fortsatt her. Men de har tatt et valg og sagt at det privatpersonene som viktigst for oss nå. Så alt av tjenester de løfter fram, og måten de presenterer det på, rettet mot det.
Og de bytter også, de følger med på hva brukerne er interessert i, og bytter og tjenester hele tiden i forhold til hva som er interessant. Innovasjon Norge er et annet godt eksempel. Innovasjon Norge driver med fantastisk mye. Og de kan veldig lett bli fristet til å fortelle alt. En annen ting som de er veldig opptatt av, er å selge rådgivning. Men så gjorde de en undersøkelse, gikk ut og spurte brukerne sine, hva er det dere er mest interessert i? Og svaret var, hvordan finansierer vi ideene våre? Hvordan kan vi få penger? Det var det de var interessert i når de besøkte Innovasjon Norge på nett. Det er også årsaken til at de endret hele forsiden sin, eller hele nettstedet sitt, med det fokuset. Og når de ser nærmere på hvordan de kan få finansiert ideene sine, så ser de også at de trenger rådgivning, og de får solgt det de virkelig er ute etter. Et ganske smart valg. Oslo Lufthavn Gardermoen er et annet eksempel. De kunne lett blitt fristet til å snakke om det fantastiske bygget de har, eller hvor mange avganger de har, og ankomster de har. Men det du får her, når du kommer på nettstedet, er det du er ute etter. I hvert fall det jeg er ute etter når jeg skal ut og fly, er flyene i rute, hvor lang ventetid er det i sikkerhetskontrollen, når må jeg reise hjemmefra, eventuelt hvor jeg skal parkere bilen min. Så her snakker vi om målrettet verdi, og de har også vunnet priser for det. McKinsey er et helt annet eksempel. Det er et eksempel på noen som virkelig har klart å definere både hva de skal være, og hvordan de skal gi brukerne verdi. McKinsey kan også veldig lett bli fristet til å fortelle hvor fantastisk flinke de er. Eller hvor de utrolig kule kundene, eller de store, viktige kundene de jobber med, og hvor gode prosesser de har. Men det de fokuserer på, er innsikt, og hvordan de skal gjøre brukerne sine smartere. Det er også posisjonen deres, det bygger godt opp under posisjonen deres, hvor de skal være en kunnskapsleverandør i verdensklasse. Så jeg har tatt et eksempel til, som er et veldig godt eksempel på transparens. Når du jobber i legemiddelindustrien, så er det å vise fram pipelinen din på produktutvikling ganske sensitivt. Dette her er businessen deres, og Pfizer legger her ut, og det gjør også mange av de andre selskapene, men vi har brukt Pfizer som eksempel. De viser hvor er alle de forskjellige produktene, utviklingen fra på en måte en idé og forskningen til et ferdig legemiddel, godkjent legemiddel, hvor er produktene i pipeline. Godt eksempel på transparens. Og da er vi over på punkt 3 i kartet vårt. Det handler om å bygge solsystemet ditt. Når du skal gjøre det, må du begynne med brukernes mindset. Den reisen de går gjennom for å etablere en relasjon til deg og til selskapet ditt. Og det starter med at brukerne har et behov, som de gjerne søker etter. Din oppgave er å fange interessen deres, slik at de gjør en ønsket handling på din webside. Om det er å melde seg på et frokostseminar, om det er å bestille et produkt eller tjeneste, så er det det å sørge for at de gjør det du ønsker at de skal gjøre. Målet er jo at de skal bruke deg jevnlig, at de skal snakke varmt om deg til andre. Altså, finne, like, og forhåpentligvis også til slutt elske deg. Når du har definert den reisen og skjønner den reisen, så må du se på hvilke kanaler er det som best egner seg til å møte brukerne dine i det state of mind de er. Altså definere kontaktpunktene eller touchpointene, hvor du best kan påvirke brukerne dine. Og det handler om å gjøre deg relevant i de kanalene hvor brukerne er. Og sentralt her er samhandlingen mellom nettstedet og de forskjellige kanalene. Som sosiale medier, som søk, som det du gjør i offline-aktiviteter, bransjefora, filmer, events og så videre.
Det handler om å få historien din til å leve også i brukernes univers. Og når du får til det, så blir også historien din mye mer verdifull. Ikke bare verdifull, men troverdig. Så historien din blir mye mer troverdig når den gjenfortelles og redefineres av andre. Og du får historien din til å leve utenfor din egen webside i tillegg. Og det er jo heller ikke så dumt. For når du gjør det, så er det med på å generere eksterne linker inn til din webside. 40% av faktorene som sier noe om hvordan du ranker i Google, handler om det å bygge eksterne lenker inn til nettstedet ditt, enten til domene, altså inn til forsiden din, eller til underside på webben. Over 40%. Og igjen så øker jo det sannsynligheten for at brukerne finner deg. Ja? I can't tell you right now, but I can go into the Edelman research and see. Yeah. Jeff nevnte jo Siemens for dere tidligere i dag. Jeg har tatt med de som et eksempel på noen som virkelig klarer å etablere og bruke solsystemet. I Bowen Craigs siste undersøkelse, det er en årlig undersøkelse som definerer corporate nettsteders effektivitet, så scorer de aller høyest. De viktigste tingene de scorer på er budskap, altså historien, answers. Det er det å etablere kontakt med brukere, og måten de server inn alle interessentene sine på. Historien deres er, som Jeff sa, ikke bygget på dere selv og deres fortreffelighet, men historier som er interessante for brukerne. Og de forteller den ikke bare på nettstedet, de forteller den ute på brukernes egne arenaer i tillegg. Her skaper de dialog og engasjement, og den dialogen og det engasjementet, det fører de tilbake igjen til nettstedet, sånn at de hele tiden også viser hvordan dette her, du muser over disse, så kommer brukernes dialog alt sammen inn i nettstedet samtidig. Det er ganske uvantet og tøft gjort av et corporate selskap. Veidekke er et annet selskap som en stor norsk industriselskap som er kjent for å ha tatt i bruk sosiale medier til å skape kommunikasjon med alle de som følger selskapet. Her har jeg fokusert på et annet element enn det kanskje mange av dere har sett før, nemlig i forbindelse med Veidekkes 75-årsjubileum så etablerte de en involveringsblogg hvor alle i selskapet inviteres inn til å si noe om hvordan det er å jobbe der, hvilke historier de har, enten gjennom et innlegg eller et videoinnlegg. Og det i seg selv er kanskje ikke så spesielt. Det som jeg synes er spesielt med dette, er at vi alle kan komme inn og se på dette. Vi alle kan oppleve hvordan det er å jobbe i Veidekke. Når vi hører om Veidekke, om utfordrende situasjoner, sånn som det var for eksempel i vinter, så får du et helt annet innblikk, et helt annet bilde av selskapet ved å gå inn her. En annen ting er at dette gir også et sterkt middel i forbindelse med rekruttering. Får du en god følelse av hvordan det er å jobbe i Veidekke. Stormberg er et annet selskap som er kjent for sosialt engasjement og aktivitet i sosiale medier. Steinar Olsen er jo en person som er godt kjent for både blogging og twittering, og brukt som case i mange andre sammenhenger. Det jeg har lyst til å fokusere på her, er måten de gjør nettstedet sitt til en arena for dialog. De har brukerrangering inn på nettstedet sitt, hvor brukerne er med og evaluerer produktene deres. Og sammen med salgstall, så gir dette en god input i forhold til hva som er produktets fremtidige skjebne. Om det skal tas bort, om det skal lages nye versjoner. Får det en høy rating, så er det stor sannsynlighet for at de lager en ny versjon av det produktet.
Og på den måten så blir jo nettstedet deres et eget sosialt medie. Deloitte er kanskje en kampanje som dere har, den kom opp ganske nylig, som dere kanskje har sett. Det er en rekrutteringskampanje som bygger på et quiz-konsept, hvor brukerne kan, altså fremtidige potensielle ansatte i Deloitte, kan være med på å konkurrere, både seg imellom og mellom skolene. Det Deloitte sier er at dette har skapt enorm oppmerksomhet, og ikke minst på grunn av scoreboardene, som er tilgjengelige både da i alle disse kanalene, og hvor du virkelig ser hvem er det som er smart, og det gir godt indikasjon på hvem de i alle fall skal intervjue. Så vi kommer til punkt 4 på kartet vårt. Og det handler om å sørge for at det du har bestemt deg for å gjøre, historien din, hvilke brukere du skal fokusere på, og hvordan du skal få denne historien ut i brukernes univers, det du har bestemt deg for å gjøre, hvordan det blir gjort. Først og fremst handler det om å definere en plan. Hvilket innhold skal du ha? Hvem er ansvarlig for å få det ut? Og hvordan og hvor skal du publisere det? Det å publisere er et eget fag. Det er derfor viktig å ha en person som er ansvarlig for nettstedet og hele solsystemet, som har vide fullmakter til å administrere eller forvalte nettstedet. Ikke bare i forhold til hva du skal skrive av innhold, men også hva du ikke trenger, hva du skal kvitte deg med. Og det siste er, hvorfor skal man ha en artikkel, en video eller noe annet ut på nettstedet? Vi tror det handler om å gjøre mindre, ikke mer. Det sies at 1% av alt innhold på nett står for 99% av all trafikk. Det sier meg at sannsynligvis har nettstedene deres også innhold som ikke nødvendigvis blir mye brukt. Og dette kan være et nyttig verktøy for å gå gjennom og finne ut hvilket innhold er det vi skal få ut, og hvilke er det eventuelt vi ikke skal gjøre noe med. Jeg har bare lyst til å si en liten kommentar til hva mener vi med kvalitet. Jo, med kvalitet mener vi, er det gode headinger, gode ingresser, er innholdet ditt skannbart, er artikkelen skannbart, lett å lese, har du gode bilder, gode videoer, og så videre. Er det gode call to actions? Og med relevans så mener vi, er dette med på å støtte målgruppen i å gjøre det, eller brukerne dine, i å gjøre det du ønsker at de skal gjøre på nett. Og har innholdet ditt lav relevans og lav kvalitet, så er det veldig greit. Bli kvitt det med en gang. En litt vanskeligere beslutning er det å fjerne det som også har høy kvalitet. Men sannsynligheten for at det er noen som besøker det, er veldig liten. Så hvorfor skal du da bruke tid og krefter på å vedlikeholde det? Det som virkelig fortjener fokuset ditt, er jo det som har høy relevans for målgruppene dine, for brukerne dine. Og kruttet ditt skal du legge her. Det innholdet som har lav kvalitet, men høy relevans. Det skal du virkelig forbedre og jobbe med å få opp kvaliteten på. For det som allerede har høy relevans og høy kvalitet, der har de jo allerede gjort en god jobb. Og bonusen med dette er jo at mindre innhold koster deg mindre å produsere. Og mindre innhold gir deg mindre å vedlikeholde. Og når det gjelder det å publisere på nett, så kjenner vi alle som har sittet med ansvar for en nettside, så er igjen i mange av disse svarene. Det er ikke alltid snakk om å tilfredsstille alle på alt det de vil gjøre. Så hva tror du skal svare når noen kommer og spør deg noen av disse spørsmålene? Hvorfor? Hvorfor skal du ha det ut? Et eksempel på noen som virkelig har klart ikke bare å spørre hvorfor, men virkelig
tatt kontroll over det redaksjonelle produktet sitt, Aleris. Disse filmene ligger på Aleris sin webside. Og dette et eksempel både på god styring og ikke minst disiplin. De hadde en idé om å lage et konsept som møter det informasjonsbehovet vi alle har innenfor helse. Alle har ting vi lurer på når det gjelder helse. Og de har laget et titalls filmer som handler om alt fra overvekt til ungdomspsykiatri. Og disse filmene har de laget uten å selge seg selv i det hele tatt. Det har vært forferdelig lett å falle for fristelsen og si hvor fantastisk flinke vi til å utføre disse operasjonene og skryte masse av seg selv. Den eneste måten du kjenner igjen at dette her Aleris-filmer, at de har Aleris-merket på frakken sin. Det de gjør at de snakker profesjonelt om alt som skjer før, under og etter en behandling. Og resultatet har blitt at disse filmene ligger ikke bare på Aleris sitt nettsted, men det brukes i bransjefora, på private blogger om helse og andre medisinske nettsteder. Ok, da har vi kommet til siste punkt på veien vår. Og det handler om når vi skal øke verdien av et nettsted, så kommer du ikke unna å måle, å vurdere og justere. Det finnes ingen grenser for hvor mye data som der ute, eller hvor mye informasjon vi klarer å generere opp. Utfordringen ligger i å omsette den informasjonen til innsikt, og som setter oss i stand til å gjøre de riktige tingene. Og forutsetningen for det å lage gode kopier. Det jo et tema som vi utgangspunktet kan ha et eget frokostseminar, og vi har kanskje hatt det. Men la oss si at du har gjort det. Du har definert kopiene dine. Du har funnet fram til touchpunktene dine, eller kontaktpunktene dine med brukerne. Du har identifisert hva det som gir deg mest verdi. Og da finnes det et utall av verktøy som kan være med på å måle dette. Utfordringen med det at det veldig ofte kan bli litt fragmentert. Du måler du måler hvordan brukerne dine bruker Facebook-siden din, eller du måler hvordan de beveger seg inne på nettsiden din. Du måler merkevare styrken din, og du måler alle disse tingene med forskjellige verktøy i forskjellige kanaler. Faren med det at ting kan bli veldig fragmentert, og du får informasjon om hva du skal gjøre på små ting. I stedet for, vår anbefaling at man samler alt sammen i et dashbord som kan gi deg et mye bedre helhetsbilde. Og hvor du får informasjon og input på de tingene som virkelig forretningskritisk, og det som med på å gi nettstedet ditt mer verdi. Da har vi kommet til veis ende i dag. Og blant alle de tingene som vi har snakket om, så håper jeg at det dere sitter igjen med skjerp fokuset, prioriter knallhardt, og finn ut hvordan du kan gi brukerne dine reell verdi gjennom å gå det lille ekstra innenfor attraktivitet, effektivitet, transparens eller dialog. Det det som gjør nettstedet ditt enda mer verdifullt og enda mer forretningskritisk. Så, fyll ut lappene som ligger på pultene, på bordene rundt omkring, og vær med i konkurransen. Tusen takk for oss.